Takk for det. Ikke kjøp ny elbil før du har kjørt den gamle dieselbilen din til vrak. Det er nemlig det beste for miljøet, i alle fall hvis vi skal tro det du skriver i Finansavisen. Jan Hugo Holten, regionleder i Norges Miljøvernforbund. Hvordan begrunner du den påstanden? Nei, jeg mener det at utslippene med å produsere elbiler er såpass store at hvis du har en gammel bil, og ta vare på den, og gjerne reparere den, og ikke bruke den veldig mye, så mener jeg at et regnestykke vil kunne gå i favør av den gamle fossilbilen. Kristina Bu, generalsekretær i Norsk Elbilforening. Elbiler har tvilsom miljøeffekt, sier Holten her. Hva sier du til det? Det er veldig viktig at alle de som har kjøpt elbil og som planlegger å kjøpe elbil forstår at det er både et veldig viktig og riktig grep å gjøre for å kutte utslipp. Det er ikke riktig som han sier. Elbiler er langt bedre gjennom en livsløp enn det en bensin- eller dieselbil er. Det aller viktigste er jo at alle de som kjøper ny bil velger et bil som kan gå på fornybart drivstoff. Men det er faktisk også sånn at spesielt om du kjører en del, så vil det faktisk miljømessig være bra å bytte ut den fossile bilen med en elbil. Holten, forskning det vises til går i retning av det Bu sier her. Hva lener du deg på? Jeg kan i møte gå det med forskning fra Sverige, som er utført av Volvo, og Svenska Miljøinstituttet, som har sammenlignet en fossil Volvo og en elektrisk Volvo, som sier at den elektriske bilen først ved 200 000 kjørte kilometer blir bedre på klimaavtrykket. Og 200 000 kilometer, det tilsvarer, la oss si, kjører 12 000 i året, så det tilsvarer 15 års kjøring. Så kan si, dette er en rapport, den ble i hvert fall omtalt i 21. Og jeg vet ikke om dette er noe som elbilforeningen ikke har fått med seg. Polestar, som er en annen produsent av elbiler, annonserte at i alle fall måtte det gå 75 000 kilometer før deres biler gikk forbi fossilbiler på klimaavtrykk. Dette er jo vinkjent. Nei, altså det som er utfordringene med livsløpsanalyser er at man må se på mange og ha store metaundersøkelser for å se på ting. Mens du ser på de nyere livsløpsanalysene som er publisert, så er det sånn at hvis du tar en såkalt energi, EU-miks på energi, så tar det cirka 2 år før du har spart inn det ekstra utslippet ved produksjonen av en elbil, sammenlignet med om du hadde kjøpt en bensin- eller dieselbil. I Norge går det enda fortere, der tar det bare cirka 1 år, fordi vi har nesten bare fornybar kraft her. Så det stemmer ikke. Så en elbil er større utslipp knyttet til produksjonen av elbiler, og på grunn av batteriene. Men det blir bedre og bedre for hvert år som går nå. Man får mer fornybar energi også knyttet til batteriproduksjon. Det flyttes mer batteriproduksjon også til Europa og til andre områder enn Kina, hvor mye er kullbasert. Sånn at dette her blir bedre og bedre, og allerede så er det sånn at utslippene er langt lavere over livsløpet med en elbil enn med en bensin- eller dieselbil. Et av dine argumenter er jo at alle bør, i tillegg til å kjøre dieselbilen til vrak, bruke bilen mindre, kjøre mindre, for de har jo utslipp, disse dieselbilene. Men det er vel ikke alle i Norge forunt å ikke bruke bilen noe særlig? Nei, de fleste i Norge bor i tett bygde strøk, men altså, jeg kjenner ikke igjen det Bu kommer med her av påstander og undersøkelser. Elbiler i Norge lades med 70% skitten energi fra Europa. Vi sender ut vår vannkraft til kontinentet via det vi kaller for opprinnelsesgarantier. Det selger vi til Tyskland. De får det inn i sitt klimaregnskap. 70%, hvis du leser NVE sin varedeklarasjon av strømmen i stikkontakten hjemme, er skitten energi. Det er det vi lader bilene med. Disse bilene, de produseres veldig mye i Kina med kullkraft. De transporteres med marinolje fra Kina til Europa. Og tall på 2 til 3 år på nedskrivning, det har jeg aldri hørt om før. Svenska Miljøinstituttet og Volvo har gjort en veldig seriøs undersøkelse for 3 år siden, som sammenlignet 2 ulike Volvo-modeller.
I tillegg så har Bu også sagt at elbiler ikke sliter på veiene. De har selv innrømt i en sak i NRK for 2 år siden og kommentert slitasjen på elbiler. Sånn at kommunikasjonsansvarlig i din organisasjon var ute og kommenterte en undersøkelse gjort av Naturvernforbundet, som var kommentert over norske myndigheter. At slitasjen på dekkene er mye større på elbiler på grunn av tyngden. Nå blander du litt. Slitasje på dekk og veislitasje er to forskjellige ting. Da. Så for å ta veislitasje først, der er det ganske bred enighet i fagmiljøene at det ikke er noe særlig mye større veislitasje med bil. De som står for veislitasjen, det er tungtransporten, og så er det selvfølgelig hvis man bruker piggdekk. Når det gjelder dekkslitasje, så er det en utfordring. Men veldig mye av, altså det er jo ikke noe nytt med elbil. Dekk har plastforurensning. Det er en stor utfordring. Nå er det sånn at det kommer nye krav til dekk i nye Euro 7-reglementet som kommer i EU. Og der blir det krav om typegodkjenning av dekk. Men nå er det også sånn at du kan gjøre mye som forbruker selv også. Hvis du kjører mer jevnt, kutter mye akselerasjon, passe på at du har riktig lufttrykk i dekken og sånt nå. Det er det viktigste. Kjørestil og hvordan du bruker bilen er noe av det viktigste for å redusere utslippene fra dekk. Da. Og det tviler jeg på at folk er oppmerksom på. En elbil på 2,5 tonn vil selvfølgelig slite mer på dekkene enn en Volvo, 30 år gammel Volvo som veier 1400 kilo. Det er helt utvilsomt, Bu, at en L7, som har veldig mye av i Oslofjorden, vil slite mer på veien. De vil avgi mer mikroplast. Dette har Goodyear og Michelin sagt i en rapport tidligere. Ja, nå er det jo faktisk sånn da, at vi står oppe i en klimakrise. Vi må kutte utslippene, vi må slutte å bruke olje. Så du argumenterer jo for at vi skal fortsette med en gammel teknologi, vi skal reparere bilene våre i årevis fremover, og vi skal kjøpe nye bensin- og dieselbiler. Vi kommer aldri til å komme i mål med livsviktige klimakutt hvis vi fortsetter med jeg egentlig stusser litt over at dette kommer fra noe som kaller seg miljøforkjemper. Men hvis vi starter med det som var utgangspunktet her, hvis du har en gammel dieselbil, er det ikke da like greit å kjøre den til vrak som å kjøpe ny elbil her og nå? Det kommer helt an på. Det kommer an på hvor mye du kjører. Så hvis du har en gammel dieselbil, så kjør gjerne den. Men hvis du kjører mye, så vil det miljømessig lønne seg med tanke på utslipp og bytte til en elbil. Og det betyr at det er ikke alle som kjøper ny bil, men nå begynner også flere elbiler å bli tilgjengelig i bruktbilmarkedet. Og det er ikke sånn at vi vraker alle bensin- og dieselbiler nå. De er jo der, de som er der. Men det aller viktigste vi kan gjøre er å passe på at de nye bilene som fases inn er biler som kan gå på fornybart drivstoff. Takk i denne omgang. Jan-Hugo Holten, regionansvarlig for Norges Miljøvernforbund, Kristina Bu, generalsekretær i Norsk Elbilforening.